Hallo, hallo, det er Nordic Syo, og velkommen til GTA. Jeg er inne i singleplayer akkurat nå, for i dag så er ikke Svein med, eller Epic Dimitar, rett og slett på grunn av vi fikk ikke tid til det. Vi har spilt litt Sea of Thieves og litt sånne ting i det siste. Ja, da kommer noen videoer og litt sånn ifra det. Og han hadde jobb og litt sånne ting, så det ble litt sent, og sånn er det noen ganger. Av og til så får vi rett og slett ikke tid. Så i dag så spiller jeg alene, og jeg tenkte kanskje vi kunne bruke det da til å sjekke litt når det gjelder Rockstar Editor, for det er veldig mange som spurte i kommentarene hvordan Rockstar Editor fungerer. Nå skal ikke jeg vise eksakt hvordan alt fungerer, men jeg tenkte kanskje vi kunne se litt på det, sånn at folk er obs på at du faktisk kan gjøre dette her med GTA, for dette her er faktisk veldig gøy. Jeg beklager også hvis denne episoden er litt grann forsinket, folkens. Jeg har hatt litt problemer med å spille inn denne episoden her, og jeg er litt bak skjema, så forhåpentligvis så klarer jeg det tidsnok. Men det vi skal gjøre, vi skal rett og slett gå på start, eller jeg kaller det start, for jeg er vant med PlayStation-kontroller. Men uansett, du skal i hvert fall gå på menyen, og så går du til Rockstar Editor, som er helt på enden. Du må være i singleplayer for å aktivere dette her, og du kan heller ikke sitte i en bil. Og det vi skal gjøre, vi skal gå inn på Director Mode. Og inni Director Mode så kan du velge hva karakter du skal bruke, og sånne ting. Du kan liksom velge litt forskjellig her. Altså, du kan velge hva vær det skal være, hva tid det skal være på døgn, og sånne ting. Og nå har jeg fått hikke igjen. Hva er det med at jeg får så mye hikke for tida? Ok. Så, actors. Her kan du velge hva du vil være. Jeg har ikke låst opp noen animals og sånne ting enda, så det har vi ikke. Skal vi se om vi tar costumes, space alien. Her kan du egentlig velge hva du vil. Nei, vet du hva, vi skal gjøre det litt seriøst. Jeg tror jeg har en liten idé. Skal vi se, hvem skal vi ta? Skal vi se om vi skulle hatt... Går det an å finne... Skal vi se. Story characters. Aha! Hvis vi tar Michael. Ja, vi tar Michael. Sånn. Da skal vi inn i director mode med han. Så nå er det på en måte han med spillet. Ikke sant? Og nå skal vi lage film. Det er basically det vi skal gjøre med Rockstar Editor eller director mode her nå. Vi skal lage en... liten kort film. Det ble ikke store greier, men som sagt, de skal ikke gå nøye igjennom absolutt alt. Men nå kan du se oppe i høyre hjørne at det står Director Mode, og hvis vi går inn, nei, ikke der, men her, så kan du se, her har vi for eksempel settings, time of day. Vi kan for eksempel ta morning og apply settings, og da er det plutselig dagtid, så her kan du liksom styre litt selv, ikke sant? Vi kan nå velge hva vær det skal være. Vi kan for eksempel ta thunder, så er det skikkelig dårlig vær, ikke sant? Men vi skal ha clear. Og så kan du velge om du skal wanted status og sånne ting. Den vil jeg ha disabled akkurat nå. Du kan velge hvor mange som går forbi på veiene og sånne ting. Du kan velge hvor mange biler som skal kjøre forbi. Og skal vi se... Hostile responses in restricted areas. Den skal være av. Og så skal vi faktisk ha på invincibility, for vi skal ikke dø her nå. Vi skal jo lage film, ikke sant? Du kan til og med ha flaming bullets, om du skulle ønske det. Explosive bullets. Explosive melee. Super jump. Skal vi prøve super jump? Vi prøver super jump. Superjump. Jeg vet ikke hvordan den fungerer. Skal vi se. Ok, sånn fungerer den. Så kult, har jeg aldri prøvd før. Så stilig. Ok, så her kan du på en måte cheate litt, ikke sant? Kan jeg hoppe enda høyere? Skal vi se. Spring imot han, så kommer kjøre han der. Ja! Jeg tenker det. Ok, kult. Og så, vi har litt mer innstillinger her. Skal vi se, settings, clear area, low gravity. Det må vi prøve. Jeg vet ikke om vi får lagt filmer likevel, for nå er det alt for mye jeg må teste ut her. Skal vi se, hva skjer nå? Jeg kan choppe, for jeg må gjøre så. Oi, det var, au, sorry, det var ikke meningen det da. Sorry. Ok, vi hopper. Jeg merker ikke noe på gravitasjon og sånn. Au. Ok, der er noe rart med gravitasjonen, tydeligvis. Da vil jeg teste noe. Hva hvis jeg gjør? Nei, jeg skulle kjøre på der. Vent, stopp. Skal vi se, jeg trenger en bil. Jeg trenger rett og slett en bil. Det er en ting som er irriterende med denne director mode, det er at du kan liksom ikke velge hva bil du vil ha. Det synes jeg burde vært mulig. Sorry, kan jeg bare låne bilen din? Takk skal du ha. Oi, du gikk på trynet, det var ikke min feil. Sorry. Ok, det er en ting jeg må teste her. Vi må finne et hopp eller et eller annet. Jeg må se om jeg kan hoppe veldig, veldig, veldig langt nå når vi har lite gravitasjon og sånn. Vi prøver her med. Vi kjører ut i her, og så ser om vi kan få litt høyde. Oi, sant.
Vi prøver igjen. Skal vi se, går det an å få noe høyde her? Kom igjen. Nei, jeg tror ikke det fungerer dette her, jeg. Ok, så det var low gravity da. Jeg så det var en ting til, skal vi se, settings. Slidey cars, det må vi prøve, low gravity off. Ok. Nå har vi slidey cars. Oi, nå har jeg jeg har null kontroll på den her nå. Jeg har litt kontroll. Han spinner hele tiden nå. Hva i alle dager? Ok, vi må ut på asfalten. Hvor er asfalten blitt av? Kom igjen, den veien! Vi skal den... Nei, ikke den veien! Den veien, ja, der har du han, der har du retningen. Nei, ikke den veien! Den veien, ja, der har du retningen. Kom igjen. Ok, jeg må rygge litt. Jeg klarer liksom ikke... Kom igjen! Kom deg løs! Sånn, ok. Vi skal på asfalten. Jeg tror muligens vi får litt tak på asfalten, forhåpentligvis. Jeg klarer ikke å kjøre opp denne bitte lille bakken her, jeg vet du. Kom igjen. Nå får vi tak. Nå får vi tak her. Nei, vi sklir ennå! Stopp. Ok, dette her var jo bare rart. Ok, sånn. Må rette opp bilen, og så skal jeg rett frem. Det går ikke å kjøre sånn som dette her, vet du. Jeg spinner uansett hvor mye gass jeg gir. Nei, der. Nå har jeg han. Ok, jeg må gi meget lite gass. Meget lite gass. Ok, bongass her nå. Bongass. Han spinner bare. Det er bare spinning. Nei, pass opp. Jeg har null kontroll. Sorry. Ok, så sånn fungerer det. Ok, andre ting du kan gjøre innpå her. Du kan også velge location, hvor du vil være i byen. Jeg kan for eksempel velge airport her, og det er der vi faktisk skal til ganske snart nå. Og så har du også scene creator, som er ganske stilig, hvis du vil ha litt kulisser og sånne ting. Så nå er jeg inne i scene creator, så kan jeg trykke scene 1, og så kan jeg velge props, og så for eksempel ta med benches. Så kan du faktisk plassere benker og sånn. Jeg er ikke helt med på hvordan dette fungerer, og jeg burde kanskje ikke sitte i en bil når jeg skal gjøre det. Men ja, du kan sette ut benker. Skal vi se hvordan plasserer jeg den? Sånn. Jeg må ut av bilen først. Ok, se her, vet du. Nå! Skal vi... Nei, ikke inn i bilen! Er det... Hvorfor plasserer jeg ikke? Det fungerer ikke å plassere. Der! Nå plasserte jeg den. Så du kan sette props. Der er for eksempel cabins. Man kan sette en cabin midt i veien her. Nei, det ser ut som jeg får det til. Der, ja! Sette en oppå der og noe mer. Nei, ok. Så hvis du vil det, så kan du gjøre sånne ting. Det er forskjellige versjoner av cabins, det er forskjellige versjoner av construction, og bla bla bla. Så alt mulig kan du få inn her, hvis du har lyst til å lage deg en liten film, ikke sant? Skal vi se, clear scene. Sånn, da har jeg fjernet alt. Vi skal tilbake. Ja, scene creator. Jeg tror jeg gjorde rett nå. Ok, da er vi tilbake her. Så, det vi skal gjøre, vi skal rett og slett til International Airportingen, go to location. Så må han bare loada litt, tror jeg. Ja, det blir litt loading. Spillet her er jo kjent for å ha litt grann loading, bittelitt loading i det spillet her. Se her, ja. Los Santos International Airport, endelig. Ok, så hvis vi skal lage en liten film her, vi skulle hatt en litt bedre bil til det prosjektet mitt her. Og der kommer det som jeg snakket om inn i bildet, at det er litt sånn dumt, for du kan liksom ikke plukke ut hva bil du vil, og det er... Oi, nei, du skulle inn i den bilen. Nei, nå stikker du av. Ok. Jeg lurer på om jeg skal heller ta den bilen bak deg, for den er vel kjappere, ikke det? Jeg trenger en litt kjapp bil. Ok, så her har jeg en bil. Og det jeg tenker da, er at vi skal lage en liten minifilm om et hopp. Det har jeg bestemt meg for. Det er bare helt random. Det hoppet der. Vi skal hoppe på det hoppet der. Vent litt. Om det er to av de hopper der, for det skal være noe sånn at du kan lande oppe i et parkeringshus. Vent litt nå. Er jeg oppe eller nede? Jeg er nede. Der er det hoppet. Ok, så vi skal kunne lande oppe på det parkeringshuset der. Så dette blir da oppdraget vårt. Men det vi skal rett og slett kjøre bongas her, og så skal vi opp på det hoppet og lande opp og bygge der, og det skal bli en liten film. Og sånn det fungerer da, det at vi rygger opp her, og så skal vi lage alle sekvensene. Sånn. Så skal vi ut av bilen først.
Du skal stå her og se bortover den veien. Ok. Så, det du gjør. Du holder nedover på kontrolleren din. Og så kan du se at det står start recording. Så hvis jeg trykker sånn nå, så har han begynt å recorde. Jeg skal bare stå helt i ro. Dette her virker kanskje rart, men du kommer til å forstå det ganske snart. Så vi skal stå helt i ro sånn som dette. Kan du, Michael, slutte å le på hodet, for det ødelegger filmen litt. Jeg er sånn director her nå, så du må gjøre det du får beskjed om her. Sånn, der tror jeg vi har litt. Og så kan du se at nå lagrer han klippet der. Og du kan flytte på kamera sånn, det gjør absolutt ingenting. Det er ikke det han recorder, han bare recorder hvor Michael står og sånne ting nå. Og hver gang han er ferdig med en recording, så lager han den filen, og så begynner han å recorde videre. Så det vi skal gjøre nå skal vi inn i bilen. Sånn som dette. Og så skal vi begynne å gjøre oss klar til dette fantastiske hoppet. Ok, så vi må spinne litt. Og så setter vi i gang. Go, go, go! Kom igjen, pass deg. Du må ikke komme i veien der du nå. Jeg tror ikke vi klarer dette oppe. Vi bomma skikkelig. Vi skal gi det ett forsøk til. Jeg rygger bakover. Jeg skal få det til. Jeg må ha mer fart, tror jeg. Jeg tror jeg må ha mye mer fart. Så lengre bak. Her, det holder sikkert. Ok, let's go. Flytt deg, du er i veien. Ok. Og så må jeg ikke svinge for mye. Oi, mista litt veigreppet. Å, vi klarer det. Og fronten er først. Ok. Se det. Sånn. Der var jobben ferdig. Da har vi lagt en film. Og så holder vi nedover, og så tar vi save recording. Så da er det lagret. Så, det vi kan gjøre nå da, er at vi kan gå inn på menyen her igjen. Og så kan vi gå til Rockstar Editor. Så kan vi ta Create New Project. Yes. Og så tar vi Add Clip. Og nå kan du se her, vet du. Her har vi forskjellige klipp. Her har vi faktisk ifra når jeg og Svein har spilt alt mulig. Skal vi se. Hvis vi nå begynner med den første her, det var altså den. Så vi legger den til. Da har vi den der, ikke sant? Og så går vi på å trykke A for Edit. Yes, I want to edit. Og så Loading Clips. Og da er vi inne her. Så nå kan jeg speede fremover på denne måten, og så se liksom videoen. Det jeg også kan gjøre, er at jeg kan gå på Edit Marker. Vi kan sette en marker der, og så kan jeg velge kamera. Og så Free Camera, for eksempel. Skal vi se. Sånn. Cameras. Free Camera. Free camera, og så edit camera, sånn. Da kan vi snu kamera, så kan vi sette kamera akkurat hvor vi vil. Ikke sant? Så det vi skal gjøre nå, skal vi ha et bilde som sirkler litt rundt her. Så vi setter et bilde, eller et kamera, der, tenker jeg. Sånn. Og så må bare jeg finne ut hvordan jeg... Sånn, back. Og så speeder vi litt fremover. Ikke sånn veldig mye, men litt fremover. Sånn. Og så skal vi sette en ny marker der. Nytt kamera, free camera, edit kamera. Og så snur vi oss litt over denne veien her. Cirka der til. Og så skal vi lage den der. Og det jeg også kan gjøre nå har vi to kamera her. Så hvis jeg nå speeder gjennom videoen, så kan du se at nå filmer han først med det kamera. Og når han kommer til den andre kamera, så hopper han over til det. Ikke sant? Men jeg vil at det skal være connectet. Så vi kan gå inn på cameras. Og så kan vi ta blend mode. Linear eller smooth. Men ta smooth. Og så gjør jeg sånn, og nå tror jeg det skal stemme. Nei, jeg gjorde det på feil kamera, skal vi se. Denne her skal jeg ikke ha det. Jeg roter litt. Den skal være på none. Og så back. Og så skal vi gå til den første kamera. Sånn, dette kamera skal ha en sånn blend mode. Sånn. Så når jeg nå spiller det her, så kan du se at kamera flytter seg fra det første kamera til det andre kamera. Jeg lurer på om det flytter seg litt fort, så jeg skal spille det real time her nå. Og så se hvordan det ser ut. Ja, det var faktisk litt drøyt fort det. Det skal liksom være en sånn rolig sekvens dette her, tenkte jeg. jeg vil det skal være en rolig... Nei, vet du hva, vi bryr oss ikke om det. Nå la jeg til en ny marker, det skulle jeg absolutt ikke gjøre. Skal vi se, kan jeg flytte på den? Flytter jeg på den nå? Ja, ok, jeg kan flytte den. Så hvis vi flytter den der til, og så går vi til starten. Skal vi se hvordan den er nå? Ja, der har vi det. Der har vi det jeg leit etter. Veldig rolig, rolig kamera. Yes, der har vi det. Ok, flott. Og så det vi gjør da. Nei. Cancel. Jeg håper å gå ut. Det var ikke det jeg skulle. Vi skal gå til den. Og her nå så skal vi ha et nytt kamera. Vi skal rett og slett gå et bittelite steg frem. Sånn. Det er andre måter å gjøre dette på, men jeg liker bare å gjøre det på denne måten. Jeg vet ikke hvor lurt det egentlig er.
Ja, men vi prøver, vi prøver. Skal vi se. Sånn, cameras og free camera. Oi, nå gjorde jeg feil igjen. Det var veldig kjent å gjøre feil her nå da. Edit camera, sånn. Jeg vil også zoome litt inn på denne her. Det er en sånn grense, du ser en rød sirkel her. Du kan bare gå så langt vekk fra karakteren din. Så noen ganger er det litt irriterende, men det er helt greit. Så vi skal gjøre cirka sånn. Lager det kameraet der. Og så skal vi bare spille av litt fremover. Cirka der til. Sett meg inn med marker der. Cameras. Og det vi skal gjøre, vi skal ta edit camera. Og så skal vi zoome litt. Så vi skal zoome inn sånn. Og så skal vi faktisk vri kameraet litt oppover. Og ikke bare det, men vi skal også legge inn en liten effekt. Vi skal legge inn en shake. Handheld kamera. Og skal vi se, det er ikke mye shaking vi skal ha. Vi skal bare ha litt bevegelse i kamera. Sånn. Og så skal vi da bare gå tilbake til det forrige kamera. Og så skal vi ta blend mode på smooth. Og hvis vi nå spiller av her, så kan du se at den zoomer inn. Ikke sant? Så her, nå begynner filmen å ta form her, vet du. Oi, nei, cancel. Ok, så hvis vi nå... Jo, jeg skulle gjøre det. Sånn, og... Do you wish to save the changes? Yes. Ok. Så nå har vi videoen her. Nå har vi kamera-greiene her. Hvordan spiller jeg av? What? Vent litt. Edit this clip? No. Ok, full screen preview. Den var det jeg lett etter. Nå skal jeg bare se hvordan det ser ut her nå. Ok, nå kan du se. Kamera går over på den måten, ikke sant? Du har 10 og sånn der oppe, og du kan scrubbe at og frem om du skulle ønske det. Og så kan du se at den da kutter over til det andre kameraet ganske snart her. Og der. Haha! Så vi skal opp der, ikke sant? Så dette blir good. Nå er vi inn på noe. Skal vi se. Og så må vi adde et klipp til. Og det er jo da vi skal da, når vi da kjører. Jeg tror bare vi adder den bakerste jeg, altså når vi... Nei, vi tar... Hvor var det vi hoppet inn i bilen? Var det her det? Ja, det var her det. Vi adder den. Sånn, da har vi... Nei, vent litt. What? Ok, jeg tror jeg har gjort det rett nå. Sånn, nå har jeg addet den bak den igjen. Ok, ja, det er flott. Ok, edit. Yes, I want to edit that. Så skal vi... Oi, ikke sånn. Vi skal speede opp tiden litt til han setter seg inn i bilen. Nå kan du se at jeg også snur på kamera sånn som jeg gjorde in-game. Ikke sant? Det var det bevegelsen jeg hadde. Men det er ikke det vi er ute til her da. Så, sånn. Og så skal vi sette en marker der. Cameras. Vi skal ta free camera. Vi skal ta edit camera. Ok, så da setter han seg inn i bilen, ikke sant? Så vi gjør sånn, cirka der. Og så kjører vi på litt fremover. Sånn, setter jeg marker der, for der skal vi skifte kamera. Så edit camera. Vi skal gå over til cirka her, tenker jeg. Jeg vet ikke om dette blir kult, jeg bare tar veldig random her nå, folkens. Vi begynner vel å spinne ganske snart her nå. Ja, der begynner vi å spinne. Og så forsvinner han ut av kamera. Ok, add marker. Ok, og så tar vi rett og slett bare gå ut av denne her, tror jeg. Ja, vi går ut av denne, jeg tror denne er grei nok. Og så skal vi legge til et klipp til, add clip. Og det blir da selve hoppet. Jeg tror bare vi jukser inn det hoppet som var litt bedre, det andre hoppet. Vi trenger ikke legge inn det første hoppet, for det feiler jo skikkelig. Så hvis vi speeder opp litt her nå, så ser vi her kommer bilen. Så det vi skal gjøre nå, skal vi legge inn litt kule kameravinkler her. Vi setter den der, add marker, cameras, free camera, og så edit camera. Ok. Så jeg vil ha et kamera som på en måte fyller bilen, kanskje litt på siden her. Sånn. Back. Og så skal vi ta move with target. For når vi da flytter eller spoler fremover, så ser du at kameraet følger med bilen, ikke sant? Så vi skal ha den frem cirka der til, og så setter vi en ny marker, camera, edit camera, og så skal vi sette det kameraet cirka... hvordan skal vi sette det da? Vi setter det cirka her med. Sånn. Og det skal ikke flytte seg med bilen. Nå kan du se at det flytter seg med bilen, så vi må gå inn her, og så må vi ta av den. Sånn. Så da har vi liksom litt kameravinkler her. Vi har den. Og så har vi den. Det så faktisk litt kult ut. Og så må vi ha en litt sånn morsom ting her oppe da. Add marker. Camera. Edit camera. Og så skal vi liksom ut sånn som dette. Nå skal vi gjøre noe litt morsomt. Jeg kommer til å legge musikk og sånn oppe dette her etterpå. Så sånn. Tror det er greit.
Oj, han gick väldigt högt. Okej, okay, jag vill ha den en lite annan plats. Jag vill ha den en lite annan plats, men inte lite den. Så kommer upp här. Man ska upp cirka där man får höjden. Däromtrent, tänker jag. Ja då, den är good. Okej, okay, så detta, cameras, free camera, edit camera. Så ska man göra sånt så detta här. Sån, back. Okej, okay, fortsatt lite fel. Jag vill liksom ha med hela vinkeln här. Det man kan göra, man kan ta och så zooma lite ut. Så hvis jeg gör sån, så får man lite mer översikt här. Cirka sån. Japp, där har man det. Så vill jag gå, där kan du se att han flyttar över till kameran som jag inte har lagt in. Och det är på grund av att han når ut förbi den röda cirkeln. Så det jag ska göra är att gå cirka här till. Sån. Är det en marker där? Camera, free camera, edit camera. Och så borde man pröva att finna samma position som det andra. Hur ser jag gör det nu igen? Åh nej, jag har glömt ut det ännu. Vi ska kunna... Åh, hur ser jag gör det nu igen då? Ja, vi kan göra det på en annan måte. Jag kan göra sån, edit camera, och så ska man lite ut sånt som detta här. Sån, och så ska man ta... nej, vänt. Vi ska zooma lite ut. Så man bara pröva att få det cirka likt. Cirka likt sånt som jag hade det. Så hvis jeg gjør sånn, cirka der, hvordan ser det ut? Ja, jeg tror det er greit, og så går vi inn på denne her, vi tar da smooth. Ja, vi tar smooth på den, og så flytter vi oss til neste kamera, for jeg kom plutselig på det nå, at jeg må flytte det litt lengre bort denne veien. Cirka der, sånn. Ok, hvordan ser det ut? Ja da, det er perfekt det. Ok, dette blir bra. Dette her blir skikkelig bra. Ok, man har et kamera inni der som ikke skal være der, men jeg kommer til å fikse det i redigering og etterpå. Så, ok, så da må vi jo ha selve krasje her nede. Så vi tar en frem sånn, add marker. Oi, det var ikke det jeg skulle. Og så camera, edit camera. Skal vi se, hvor er det bilen treffer? Der. Ok, så det betyr at jeg vil ha kameraet mitt cirka her. Sånn der omtrent, sånn. Og så kan vi også hive inn en ground vibration på akkurat denne her. Det skal vi ikke gjøre. Vi kan ta noen der, og så spoler vi frem til han treffer bakken, som er cirka der, så setter vi en ny marker, cameras, og så hiver vi inn en sånn ground vibration. Og så litt grann frem, og sånn han treffer bakken der, og så... stoppa den omtrent der. Så du setter meg marker der, kommer du og tar av ground vibration. Sånn! Der har vi filmen vår. Ok, så hvis vi bare ser denne her nå, der er litt sånn feiler igjen og sånn. Jeg liker bare å rendre ut videoen, og så redigerer jeg den selv i ettertid inne i Premiere Pro. Så skal vi se hvordan resultatet ble til slutt. Wey! Oh, wow! Super kort film! Og her har vi camera vibration og greier. Det var ikke den beste vibration, men uansett, der ser du hvordan det fungerer. Det er ikke en perfekt film dette her. Yes, save. Ok, så når du har gjort dette da, når du har det i rekkefølge og sånne ting her, ikke sant? Så kan du rett og slett ta og gå tilbake til Project Menu. Og så kan du gå på Export. Og framerate, der kan du da for eksempel velge 60 fps, og bitrate er bare hva kvalitet du vil ha på videoen, jeg skal ha high. Og når du trykker export, så eksporterer han det ut som en video. Så da vil jeg bare avslutte med å vise dere filmen. Du skal få se filmen i slutten her nå. Jeg vet ikke om det blir noe kult, men vi legger filmen på slutten med grafikk, og, eller ikke grafikk, men musikk og sånne ting. Og så må du trykke like hvis du vil ha mer GTA, og jeg setter utrolig stor pris på alle som abonnerer. Det er så veldig motiverende. Så ses vi, folkens. Ta-ta!